Vi har valgt de ulike vendepunktene i krigen med et hovedfokus på de som svekket de tyske styrkene, da de hadde mest å si for krigens helhet. Tyskland sto lenge sterkt i krigen og virket nesten uslåelig i perioder. Men vi har valgt ut noen nøkkelhendelser som førte til at dette bildet ble snudd, og de allierte igjen klarte å melde seg på i kampen. Disse hendelsene har hatt stor innvirkning på krigen fra et ideologisk ståsted, ressursgrunnlag og krigføringen. Slag om Storbritannia. Etter at Tyskland hadde tatt over Frankrike i slutten av juni 1940 og nå okkuperte Benelux-landene, var Storbritannia den eneste motstanderen igjen. Hitler prøvde først å gå den fredelige veien og tilbød britene fredsforhandlinger. Det var mange i den britiske regjeringen som mente at Tyskland var uovervinnelige og at forhandlingene var den eneste utvei for landet. Churchill nektet, og dette betydde krig. For å ta over Storbritannia måtte Tyskland ha full kontroll over luftrommet. Men selv om de hadde flere fly enn Storbritannia, klarte de ikke ta over landet. Radaren hjalp britene å følge med på de tyske flyene fra de tok av fra flyplassen i Nederland, Belgia og Norge. Dermed klarte de å angripe tyske fly før de nådde fram til landet. Hitler forsto at fullt herredømme var umulig, og fra september 1940 til mai 1941 startet Tyskland å terrorbombe britiske byer. Planen var å knekke forsvarslinjen, men det viste seg at Storbritannia enda ikke ga seg, og dermed ble invasjonen utsatt. Ved hjelp av radaren klarte britene å stå imot de tyske flyene som var i overtall. Slaget om Storbritannia var det første virkelige nederlaget for tyskerne hadde følt siden krigen startet. Slaget om Storbritannia kan anses som et vendepunkt fordi det var et synlig tegn på at Tyskland og aksemaktene ikke var uslåelige. Det ga håp til alle som var imot Hitler og aksemaktene, og gjorde at krigen ikke gikk helt Tysklands vei. Det at Tyskland ikke klarte å invadere Storbritannia kan anses som et viktig vendepunkt for krigen. For det første førte slaget om Storbritannia til at britene ikke falt helt ut av krigen. Hadde Storbritannia kapitulert, ville det fått virkninger i resten av det britiske imperiet. Tyskland ville da ha tilgang på de britiske ressursene i Middelhavet, Midtøsten og Nord-Afrika. Tyskland og aksemaktene ville da også fått kontroll over de britiske koloniene, og kunne da hentet millioner av nye friske soldater fra India, Australia og andre kolonier. Kapitulasjonen av Storbritannia ville spesielt ha stor påvirkning i Sørøst-Asia, for da kunne Tyskland hjulpet Japan med ressurser og økt sjansene til Japan i kampen mot USA. Det at Storbritannia ikke ble invadert gjorde at det kunne gjenoppbygge militærstyrkene sine og etablere en base for eksilregjeringer og senere USA, som brukte Storbritannia som et springbrett for invasjonen av Vest-Europa i 1944. Slaget ved El Alamein. Italia trakk Nord-Afrika inn i krigen allerede i 1940, ved å gå til angrep på de britiske styrker. Disse angrepene ble kjapt slått tilbake, og i februar 1941 ble tyske tropper ledet av Edwin Rommel landsatt og presset de britiske styrkene tilbake. De tyske troppenes fremmarsj stoppet i El Alamein. Dette skyldtes at tyskerne hadde problemer med å få fram forsyninger, på grunn av lange ruter som var lett for britene å stoppe med flyangrep. I tillegg slet de med et særdeles kupert terreng, som førte til at fremmarsj med tanks ble problematisk. De britiske troppene hentet store forsterkninger fra Australia og India, og klarte i oktober 1941 å få mobilisert et motangrep på de tyske troppene. Dette var starten på å presse de tyske troppene tilbake, og de trakk seg helt ut av kontinentet i mai 1943. Dermed åpnet seg mulighet for de allierte styrkene å starte invasjonen av Italia. Dette var en svært viktig hendelse i krigen i sin helhet. Hadde tyskerne klart å fortsette videre herfra, kunne de skapt en viktig blokade og hatt mulighet til å stanse mye av britenes forsyninger fra koloniene, da ressursgrunnlaget i de afrikanske landene var svært viktig for den britiske våpenproduksjonen, matforsyningen og mye annet. Etter hvert kunne tyskerne til og med tatt over disse råvarene selv. Videre åpnet dette en mulighet for britene å invadere Italia, en av Tysklands viktigste allierte, som raskt kapitulerte etter invasjonen. Det var også en viktig seier for britene, som ikke før dette hadde vunnet et eneste slag så langt i krigen. De opparbeidet seg en viktig selvtillit, og som Churchill sa i etterkant, før El Alamein hadde vi ikke vunnet et eneste slag. Til gjengjeld opplevde vi aldri et nederlag etter dette.
7. desember 1941 ble den amerikanske flåtebasen Pearl Harbor på Hawaii utsatt for et overraskende angrep fra Japan. Angrepet ble gjennomført av fly og miniubåter fra den japanske marinen, uten at Japan hadde erklært krig mot USA. Angrepet var rettet mot den amerikanske stillehavsflåten og tilhørende fly og andre militærstyrker på øya. Japan klarte å skade eller ødelegge nesten alle de amerikanske krigsskipene og flyene, og drepte mer enn 2000 soldater. Stillehavsflåtens tre hangarskip var ikke i havnen og kom derfor uskadet fra hendelsen. Dette fikk mye å si for videre krigføring. Angrepet gjorde at Amerika offisielt ble med i krigen. USA hadde ikke tidligere noen politisk korrekt måte å involvere seg i krigen på, da folk og kongressen ikke ønsket dette. Derfor var bombingen av Pearl Harbor den første krigshandlingen mot Amerika, og presidenten kunne nå få med seg folket på å gå til krig. I tillegg fulgte det med krigserklæringer fra Australia og New Zealand og kolonimaktene Storbritannia og Nederland, og til slutt stilte Tyskland og Italia seg på Japans side. At USA nå var involvert i krigen, gjorde at de allierte nå kunne dra nytte av Amerikas ressursgrunnlag og stilte sterkere mot Tyskland og aksemaktene. I motsetning til de andre landene som hadde vært i krig i flere år og hadde få soldater, kunne USA sende tusenvis av friske, nye soldater. Dette hadde mye å si for krigens helhet. D-dagen. D-dagen var kodenavnet på den allierte invasjonen som skulle skje i Normandie i Frankrike. Det var amerikanske, britiske og kanadiske styrker som invaderte landet. Tyskerne ble lurt til å tro at invasjonen skulle skje et annet sted i Frankrike, og til og med at den skulle skje i Norge. Dette gjorde at området rundt Normandie-kysten var fritt for at de allierte kunne invadere her. Det startet 6. juni 1944, og Hitler hadde problemer med å få styrkene sine til Normandie. Dette var blant annet fordi han trodde det ble sagt for å distrahere dem mot den egentlige invasjonen. Under invasjonen ble Atlanterhavsvollen brutt, en festningslinje som gikk fra Normandiehavet til Pyreneene. D-dagen resulterte i at Vest-Europa ble befridd fra tysk kontroll, og det ble kalt starten på slutten av krigen. Vi kan altså si at disse hendelsene har hatt stor innvirkning på krigen, og hva som ble resultatet av denne. Det hele startet med at britene klarte å stå imot Tysklands forsøk på å invadere landet. Tyskerne tapte også sin tilværelse i Nord-Afrika, og senere ble Italia invadert på grunn av dette. Videre ble USA involvert i krigen på grunn av bombingen av Pearl Harbor, og i øst ble tyskerne sendt hjem etter å ha tapt slaget mot Sovjetunionen. D-dagen markerte starten på innerobringen av Vest-Europa. Hadde det ikke vært for disse hendelsene, ville krigen fått et helt utfall. Alle hendelsene bidro til at krigen endte slik den gjorde, og det er vi glad for den dag i dag.